Den siste tida har en rekke utfordringer i fregattvåpenet vært omtalt i media. Blant annet at en av fregattene skal ha store problemer med hovedgiret. Riksrevisjonen uttalte nylig at det er en del utfordringer knyttet til reservedeler, våpen og personell. Den skjerpede sikkerhetssituasjonen stiller økte krav til Forsvaret, og fregattene har avgjørende betydning. Hva vil statsråden foreta seg på kort sikt for å øke tilgjengeligheten for fregattene, slik at den operative evnen i marin kan bli bedre i den alvorlige sikkerhetspolitiske situasjonen vi nå står i? Statsråd Bjørn Arild Gram. Den sikkerhetspolitiske situasjonen har gjort det nødvendig å styrke beredskapen i Norge. Som en del av dette har regjeringen både styrket forsvarsbudsjettet og gjort omprioriteringer. Forsvarsbudsjettet er i år styrket med 3 milliarder kroner. Innenfor denne tildelingen er det satt av betydelige midler til økt vedlikehold av fregattene. Det er også lagt til rette for at fregattene seiler mer enn tidligere planlagt. Og budsjettet for neste år inneholder forslag til fortsatt styrking av vedlikeholdet på fregattene. Forsvaret og Forsvarsmateriell gjennomfører allerede på oppdrag fra Forsvarsdepartementet 2 prosjekter som skal øke Sjøforsvarets beredskapsbeholdninger generelt og reservedeler til fregatt spesielt. Disse prosjektene leverer allerede og vil fortsette å levere også i 2023. Det er allerede oppnådd en forbedret lagersituasjon for reservedeler som har bidratt til å styrke den operative tilgangen på fartøyene. Representanten Elvenes nevner konkret problem med hovedgiret på en av fregattene. Detaljer om sånne avvik og hvilke begrensninger det måtte gi er normalt gradert informasjon, men jeg kan opplyse om at skadene forårsaket av hendelsen er utbedret, og at fartøyet seiler sitt normale program. Regjeringen har tatt initiativ til en forsert bemanningsøkning i Sjøforsvaret og til flere skoleplasser ved Sjøkrigsskolen. Dette vil kunne øke tilgangen på kvalifiserte offiserer til fregattvåpenet. Når det kommer til våpen, forseres suppleringsanskaffelsen av NSM, og her samarbeider vi også som kjent med Storbritannia for å utstyre deres fartøy med NSM. Det vil bidra til økt sikkerhet i våre felles nærområder. En ny oppdatert versjon av luftforsvarsmissilet Sea Sparrow er ferdig utviklet og vil etter planen leveres fra 2024. Det er fortsatt utfordringer knyttet til fregattene, og tapet av Helge Ingstad og fraværet av maritime helikopter gjør at vi ikke fullt ut får den operative evnen som opprinnelig forutsatt ved fregattanskaffelsen. Men samtidig så vil jeg definitivt løfte fram det positive også. Fregattene med mannskap høster anerkjennelse for en god operativ jobb i internasjonale styrker, og i år, 2022, vil fregattene ha flere seilingsdøgn enn noe år tidligere. Takk for svaret, president. En av hovedmanglene ved fregattvåpenet er jo knyttet til mangelen på maritime helikopter. Vil statsråden ta initiativ til å forsere anskaffelsen av maritime helikopter og frikoble det fra anskaffelsen av nye helikopter til Hæren og spesialstyrkene, slik som det er beskrevet i budsjettproposisjonen, der de 3 anskaffelsene skal ses i sammenheng? Anser ministeren behovet for maritime helikopter såpass presserende og prekært at han vil forsere denne anskaffelsen? Statsråd Gram. Initiativ til forsert anskaffelse av maritime helikopter er allerede tatt. Behovet for maritim helikopterkapasitet har jo ikke endret seg, selv om vi i mange år har hatt problemer med å få operativ evne ut av NH90-helikoptrene. Og regjeringens vurdering var jo at nå, den korteste veien til maritim helikopterkapasitet var å terminere NH90-kontrakten og søke etter alternative løsninger. Det er tatt en rekke initiativ knyttet opp til allierte for å undersøke muligheten for å så raskt som mulig få ny operativ maritim helikopterkapasitet, både for å se etter midlertidige løsninger og finne permanente løsninger for en sånn viktig kapasitet. Elvenes. Det var et interessant svar at statsråden hadde tatt initiativ til å forsere anskaffelsen av de maritime helikoptrene. Og da er mitt konkrete spørsmål: har ministeren vært i kontakt med våre allierte med tanke på å eventuelt kan leie den type helikopter raskt inn, eller kjøpe brukte helikopter som har en slik standard at de kan brukes fortsatt? Statsråd Gram. Svaret på det er ja. Det er tatt opp spørsmål med nære allierte om både midlertidige løsninger og permanente løsninger for maritim helikopterkapasitet. Og det er tatt opp på ulike nivåer. Selv for eksempel reiste det spørsmålet
i mitt møte med den amerikanske forsvarsministeren i Pentagon. Og det er tatt opp og vi har sendt henvendelser knyttet til dette i de formelle kanalene, og det blir tatt opp med andre allierte i tillegg. Det er dog ikke sånn at vi har fått noen avklaring på spørsmålet ennå. Det er noe det jobbes med. Vi ønsker maritim helikopterkapasitet så raskt som mulig, og det er stort trykk i det arbeidet.